I dag er vi ombord på SAS Olympkull for å feire at vår stolte hvite dame er blitt 110 år. Alle gleder seg med Bergens ordfører og alle i Bergen, og jeg tror alle på Vestlandet, ja Norge, er stolt over SAS Olympkull. Vi hadde One Ocean Expedition på sin første jordomseiling, som kom tilbake til Bergen i april i fjor. Han skal ut på nye tog. Det er en flytende ambassade, det er et forskningsskip, og ikke minst det er et skoleskip der mennesker kan komme ombord, lære seg å leve sammen, jobbe sammen. Det er et sted for lederopplæring, det er et sted for teambygging, og det er et sted for opplevelser. Så det er all grunn til å feire 110 år, er ikke det det? Det er det. Gratulerer med dagen, stolte SAS Olympkull. Vi har lyst til å gratulere SAS Olympkull så mye med 110-årsdagen. En flott skute. Og Forsvars Høgskole Kjøkkenskolen har hatt stor glede av å bruke skipet som en plattform siden 2002. Fordi den er viktig når vi har opplæring av nye kadetter. Her skal de lære seg å komme på plass, ha kontroll på utstyr og kunne virke i mørke og i stormer. Og så skal de gå vaktskvarter der de hviler seg og de får undervisning, og de drifter skipet med maskinrunder, det å gå i riggen, ordne med seil og alt mulig. Så vi gleder oss veldig nå til øvelse Sjøbein i år. Fair winds and following seas, og lykke til med seilas og øvelse. Det er jo fantastisk å være og få lov å jobbe på et seilskip som er 110 år, og aldri vært mer relevant enn det er akkurat nå. Og det tror jeg er fantastisk både for meg og for alle i administrasjonen og for alle i mannskapet, at vi jobber på dette skipet som betyr så mye for så mange, og vi nå har en fremtid foran oss der vi også skal bruke dette skipet til å gjøre en forskjell for havet og for de som kommer etter oss. Det er helt fantastisk. Hurra for SAS Olympkull, verdens vakreste seilskip.